Det er smart å bestille konstruksjonspakker fra Optimera og Monter. Da leveres hele reisverket, stendere, sviller, losholt, dragere og bjelker, ferdig kappet på byggeplassen. Alt er pakket, merket og stablet i riktig rekkefølge, og det følger med monteringsanvisning. Optimera og Monter tar ansvaret for statikken, og du kan i praksis komme med et hvilket som helst byggeprosjekt. Med konstruksjonspakker blir bygget fortere ferdig og fortere tett. På fabrikken blir alt reisverk kappet på millimeteren, slik at du kan bygge riktig på brøkdelen av tiden. Glem heller ikke at det blir mindre svinn og avfall og mindre slitasje på folk og utstyr. Konstruksjonspakker lønner seg, og det blir mer og mer vanlig å bygge på denne måten. Ta kontakt med Optimera eller Monter. Har du først prøvd konstruksjonspakker, tviler vi på at du noensinne går tilbake til gamlemåten. Vi snakkes!